God morgen! Jeg har nå redigert videoen som skal ut på torsdagen. Det er en bamboozled challenge som jeg filmet sammen med Grim og Thea når vi var i Bergen. Endelig så har jeg også filmet den. Og jeg gleder meg til dere kan se den, for det var utrolig morsomt. Nå sitter jeg bare og fyller ut en litt sånn produkt... vurdering ting på Glossybox-siden, for da får du Glossy Dots, og så kan du få en gratis eske. Og nå var det noen måneder siden sist jeg hadde gjort det, for å si det sånn. Så det var på tide, men det kommer til å ta tid. Men det går, for det er verdt det. For man, jeg tror jeg nå kommer til, når jeg er ferdig med alle de som jeg har klare, så tror jeg jeg kommer til å få en at jeg får neste måned gratis. Og det er jo positivt. Da er det tid for lunsj. Jeg har tatt en sånn taco-lefse-ting med... Philadelphia Light, og så skal jeg legge på to skiver med spekeskinke. Og så er det bare til å rulle sammen. Så en der. Og en der. Det jeg liker veldig godt med den stranda spekeskinketingen, er det at det er veldig lite fett på dem. Hvis man er heldig og finner riktig pakke. Så, woohoo! Så da ruller vi sammen sånn. Så er lunsjen klar. Det er ikke akkurat varmt i Moss i dag. Overskya. Men, vi skal en tur til bestefar og møte mamma. For å se han etter at vi kommer hjem fra ferie. Og ha med noe vi har filmet video på. Kjekt, kjekt, kjekt. Kaka var en hit hos både bestefar og mamma. Nå er vi i butikken, og jeg var egentlig litt tørst, så jeg kjøpte meg den her. Det er Bon Aqua. Frukt i med kullsyre, smak av apelsin og mango. Jeg lurer på om jeg kan ha smakt den før, men det vet jeg ikke. Var den god? Den skulle vært litt kaldere. Men han, det var godt, det var det. Ja. Men... Hva ser vi på? Bare... Guro prøver forgjeves å finne ut når vi skal på konsert i morgen. Fordi at vi har ikke peiling på når konserten begynner. Vi tror det er klokka 7, men det står jo ingenting. Er det Astrid S som skal åpne? Mhm. Okay. Prøver igjen. Nå har jeg funnet en annen brus. Dette er Oscar Sylte. Hvorfor sa jeg det engelsk? Oscar Sylte. Mineralvannsfabrikken AS Molde. Brus. Pæresmak. Jeg ble selvfølgelig bare sånn på grunn av, hva heter det? Fargen. De hadde et par andre smaker også, men det var liksom ikke nok til å lage taste test, følte jeg. Men jeg hadde lyst til å brus med pæresmak, kan jeg ikke si at jeg har smakt før, tror jeg. Jo. Så da pakker vi. Er det godt? Jeg synes det smakte veldig som den der Tropicana, var det han hørte før? Nei, vet du hva den smaker som? Husker du den der lollipop-lignende pæreisen som var? Ja. Det smaker som den, bare at han har smeltet, liksom. Mm. Ja, kanskje han smaker pære, da. Ja, men det er jo pæresmak, da. Så. Jo, jo. Men altså, det var det et pluss i hvert fall at han smaker pære, for det er jo ikke alltid ting gjør. Den her var faktisk veldig god. Jeg er på hylla. Jeg brukte flaska, det gjorde jeg, for at jeg var sånn, jeg skal ikke sløse den, for at den er ganske... dyr shampoo, men jeg kommer ikke til å kjøpe den på nytt. Det kommer nå til å bli at jeg fortsetter å kjøpe den andre. Vi var jo på Holbart i går og fant surkål. Det var 3 for 10, nei. Jo. 3 for 10 på surkål og rødkål. Så vi har kjøpt det, så kanskje vi har helt til jul. Det går ut i november, og det kan fint spises da i desember, liksom. Ja. Det er ikke noe problem. Nå skal vi filme middagen vår. Vi skal filme en matlagingsvideo som skal bli middagen vår. Vi har fått filmet en 4-5 videoer i dag. Jeg tror ikke det er så... 1, 2, 3, 4, 5. Det er det 6. videoen. Ja. That's impressive. That's almost a week. Ja, vi har blitt flinke. Vi har liksom kommet litt inn i groovy-tingen igjen, og at, liksom sånn at vi på en måte klarer det med YouTube-dagene, og at da får vi filmet en del.
Jeg tror vi kunne ha filmet enda mer i dag, men vi har vært litt sånn på latsida. Ja, men vi var jo ute hos bestefar og sånn sammen med mamma. Da. Ja, så, men vi har i hvert fall noen videoene klare til, for Guro drar jo på hyttetur til helga. Mm-hmm. Og da er det litt greit at ting er klart. Jeg gjorde ferdig lookbooken min i dag. Ja, jeg redigerte den i går etter at vi hadde filmet den, så redigerte jeg den egentlig med en gang mens vi satt hos mamma. Men Guro har valgt musikk og sånn i dag. Så den er klar å laste opp, vel? Mm. Og jeg redigerte Bean Boozled Challengen sammen med Grim til jeg i dag. Den er så bra! Jeg er veldig glad for at jeg nå bare har tatt den, og at jeg aldri trenger å gjøre den igjen, for å være ærlig. Si ikke det. Vi to har fortsatt ikke tatt den sammen. Ja, men det trenger vi ikke heller. Nå har vi tatt den. Jeg spiser ikke det der frivillig en gang til. Mm. Det skjer bare ikke. Nei, vi får finne noe annet morsomt å spise vi. Ja, i morgen så skal jo vi på konsert i Oslo. Vi skal se på Troy Sivan. Yes! Så vi skal inn og spise middag i Oslo sammen med pappa først. Så jeg tenker at vi er i Oslo sånn ved 5-teatret? Ja, pappa er vel ikke ferdig før sånn 5-6-6, vel? På jobb? Er han ferdig så sent? Kanskje han er ferdig 5. Hvem vet, vi spør han. Men i hvert fall da skal vi inn til byen og spise middag først, og det blir koselig. Mm-mm. Og så skal vi på konsert. Vet dere om noen stilige spisesteder? Så legg igjen en kommentar, så kanskje vi... Fordi at jeg kan svært lite spesesteder. Spesesteder? Spisesteder i Oslo. Guro, hent den der Classic Kitchen-greia, vi må vise dem den. Forresten, Gud. Forresten, hvor kul er ikke den her? Jeg fikk den av mamma i går. I love it. Det er egentlig manneklær, men det driter vi. Vi fant den her på Holbart i går, og den... Hvor lenge skal det her koke, forresten? Jeg vet ikke, jeg la ned den pakka. For det første så synes jeg det var en helt genial idé, men det er også en sånn morsom gave, for eksempel. Den koster 40 kroner. Skal vi se nå om det står noe om når den går ut, da? Den kan jo selvfølgelig brukes etter at den har gått ut, og det er ikke det. Men det er liksom sånn, du får da oppskrift, eller du får alt du trenger da, unntatt det vanngreiene, eller det flytende, var det jeg prøvde å si. Men du får da, at du kan lage 16-20 muffins med bringebær og melkesjokolade. Og da får du liksom på en måte alt det. Det eneste jeg merker at jeg er litt skeptisk, er at det er sånn tørka bringebær. Det vet jeg ikke hvor godt... Jeg har ikke noe å si, tror jeg. Men det blir morsomt. Den her skal vi da prøve å lage når vi har fått stekeovn, for det har vi jo fortsatt ikke. Ellers så tar vi den med til mamma og prøver å lage den der. Men jeg synes det var kul. De hadde et par andre varianter også. Jeg er nødt til å sitte og lede seg griner av My Story til Thea på Snapchat, for hun har prøvd å over... Eller hun skal tulle med Grim, så hun later som hun tror at Futurama... den tegneserien, eller hva det er for noe, er fra fortiden. Og jeg eller det var et eller annet greier, men jeg holdt på å le meg her. Det gjorde godt på en kveld alene, holdt jeg på sin Guro og dratt til det, så jeg satt der, men det var bare så utrolig morsomt. Jeg digger My Storyen til Thea, og jeg må bare si at Grim har lagd vårruller i kveld, noe som jeg synes er litt dårlig gjort at han gjorde, og ventet med det til jeg og Guro hadde dratt. Hva er det for noe tull? Offisiell klage. Da sier vi natta. Klokka er 10. Over 10, faktisk. Og vi skal snart gå og legge oss. Jeg skal opp, ikke tidlig i morgen, men mamma kommer innom, for jeg hadde glemt solbrillene mine også. Og i morgen så er det Oslo, og jeg er så excited. Så sier vi bare tusen takk for at dere så på i dag. Ha en kjempefin dag, og så snakkes vi. Natta!